å se dere. Jeg har gledet meg skikkelig til det her. Skal overskriften på prekena, det heter Herrens arv, heter den. Og Paulus sier i Efeserbrevet, kapittel 1, vers 18, så sier han det at jeg ber om at dere skal få visdom og åpenbaringsånd til kunnskap om ham, så dere forstår hvilket håp dere har kalt til, og hvilken overrik på herlighet hans arv er blant de hellige. Og arven fra Herren, Herrens arv, den veldig interessant også å studere i og grunne på. For arven jo vår, det noe vi har fått, ikke sant? Og arven, det jo noe vi går med hele tiden. Det liksom ikke, vi tar ikke deler av arven. Vi har fått hele arven. Vi har ikke fått litt grann arven, men vi har fått hele arven. Så hele arven vår. Og den rikdommen, den herligheten Herren har gitt oss, det skal vi ta tittelidrene på i dag. Herrens arv. Og det står, vi kan slå opp i, de som har Bibel, kan slå opp i Jesaja 54, og de som har memorert den utenatt, de kan jo da bare ta det sånn på fotografisk minne. Ja. Sånn som, ja, jeg vet ikke hvem, men kanskje noen. Arven fra Herren, det er, den er rik på liv, og den er full av styrke og full av myndighet. Du kan egentlig se det, hvordan Jesus levde sitt liv da i evangeliene. Det var, han var jo aldri redd. Han kunne bli engstelig, det ser man jo når han skulle være i Edens hage, hører du, i Getsemanes hage, når han var der, så ble han engstelig for det som kom. Men han tok situasjonen med myndighet og med styrke. Han ble aldri tatt, han ble aldri grepet eller undertrykket av situasjonen. Og du kan se i møte med motstand fra det religiøse hold, det politiske religiøse hold, så var det aldri sånn at han ble undertrykt. Han hadde alltid et svar å gi. Han kom alltid med en visdom. Du kan se den myndigheten som Herren hadde med seg, det det som vår arv. Den styrken, den autoriteten, den kraften som Herren hadde med seg. Det står at han kom med nåden og sannheten, ikke sant? Så han kom med en herlighet som verden ikke hadde sett før. Den herligheten som han hadde fra sin far, det var det han kom med. Og det fantastisk å se hvordan han da bare egentlig tilintetgjør ondskapen, og han setter mennesker fri fra det som undertrykker mennesket. Og løste dem ifra syndens lenker og bånd, og gjenopprettet og istandsatte dem til å leve fullverdige liv, sånn som jeg er skapt og ment til å leve. Jesaja kapittel 54, vi skal ta det siste verset, og siste halvdelen av det verset, kapittel 15, vers 17. Og der står det: dette er arven Herrens tjenere får, rettferdigheten jeg gir dem. Så arven vi har ifra Gud, det er Guds rettferdighet. Det er vår arv. Og hva det Guds rettferdighet gjør med oss i vår hverdag? Hvilken herlighet, hvilken myndighet, hvilken styrke, hvilken autoritet er det gir oss og bringer med oss som vi lever egentlig i hele tiden? Du kan tenke deg det at det lyset som du er, den herligheten som stråler ut ifra deg, den er veldig synlig i det åndelige. Åndens verden er fullstendig klar over deg. Hvem du er, hvilken myndighet og autoritet og styrke du har i ditt liv, er ånden fullstendig klar over. Jeg husker ikke hvem av hvor det står i Bibelen, men det står at også de onde åndene tror at Gud er en, står det, og de skjelver. De er fullstendig klar over hvordan Gud har skrudd sammen ting. Og de er fullstendig klar over hvor tilintetgjort det ble. Og de er fullstendig klar over din autoritet og din myndighet. De er fullstendig klar over din arv. Ikke sant? Og for våres del så er det ikke alltid like lett å være klar over arven våres. Fordi at vi kan kjempe imot disse maktene og myndighetene som vil komme imot oss. Og så skape tankebygninger, festningsverk som reiser seg opp om kunnskapen om Gud. Så ikke vi lever i fylden av vår arv. Det står i Bibelen det at av hans fylde har vi fått, står det. Og det nåde over nåde. Av hans fylde, det ikke mer å få. Vi har fått fylden. Vi har fått alt.
Alt som tjener til liv og Guds frykt har vi fått. Vi skal ikke få mot av mer enn det vi allerede har fått. Ok? Og det ligger deponert i oss alle sammen. Den kraften, den autoriteten, den myndigheten, den ligger deponert i oss alle sammen, og den der, og den fungerer 24-7. Hvert sekund av ditt liv så fungerer dette. Ikke sant? Yes. Men det ikke alltid vi ser det. Og det ikke alltid vi lever i det. Fordi at vi lever i en verden som vi lever i, med det det bringer med seg. Motstand kommer imot oss, og vi må håndtere dette. Og vi må vite hvordan vi håndterer det. Og det derfor han sier det. Dette arven Herrens tjenere får, rettferdigheten jeg gir dem, sier Herren. Og det står i Romerne 6 at du som en troende, du av ditt hjerte lydig mot den lærdomsform du overgitt til. Lydigheten ikke i forhold til at du ikke tar, ikke smaker, ikke rører ved ting. Men lydigheten at du tror. Det lydigheten, og det det Gud ser etter. Og når du da lydig på den måten, så du en tjener av rettferdigheten. Og når det en tjener av rettferdigheten, så det ikke en tjener av rettferdigheten de ganger du klarer å holde deg borte fra å fullføre kjødets gjerninger, eller, ikke sant? Men du en tjener av rettferdigheten konstant hele tiden, fordi det livet, det pulserer og virker i deg hele tiden, uavhengig av deg. Helt uavhengig av deg, så virker dette i deg. Og Gud har kvalitetssikret din frelse på en sånn måte at det umulig for deg å dette ut av det. Det går ikke. Eneste måten å komme seg ut av frelsen, å fornekte. Det å forkaste det. Det å si at man ikke tror lenger. Det den eneste måten. Du detter ikke ut av frelsen på grunn av skrøpeligheter og mangler i livet ditt. Men du like fullverdig, hellig, feilfri og uangripelig. Og Herren fullstendig klar over skrøpelighetene våre og manglene i livet våre. Han fullstendig klar over det. Men han fordømmer ikke. Fordi at han har helliggjort deg, rettferdiggjort deg. Du uangripelig for hans åsyn. Og dette den åndelige verden fullstendig klar over. Men hvis den åndelige verden klarer å få deg til å skamme deg. Hvis den åndelige verden klarer å få deg til å se på deg selv at du ikke verdifull nok. Ikke sant? Fordi at du ikke får til det eller det. Fordi du har hatt en skrøpelighet som kanskje har fulgt deg i mange år, som et resultat av at noen sa noe, eller noen gjorde noe, eller du har gjort noe selv, og det følger med deg, og det ligger som en skam, noe som trykker ned, undertrykker deg. Det ikke sant? Så klarer du ikke å være frimodig og utøve den autoriteten som Gud har gitt deg som en arv. Skjønner du poenget? Men det Bibelen da sier, det at våre våpen, de mektige Gud, til å rive ned slike festningsverk og tankebygninger som reiser seg opp om kunnskapen om Gud. Og det skal vi se litt på nå. Herrens arv, din arv, du har fått den gratis, ufortjent, av bare nåde. Jeg har ikke tid å drikke, vet. Jeg har brukt 8 minutter og 53 sekunder. Vi forter oss. Holder vomma inne. Matteus 6:33 så sier Jesus, søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal du få alt det andre i tillegg. Så Herren oppmuntrer oss til å søke hans rettferdighet og bli kjent med denne rettferdigheten som Gud i sin nåde har gitt oss. Kjennskapen, det sier at Paulus sier at jeg ber om at dere skal få åndelig visdom og forstand. Forstand og forstå, det viktig. Å forstå betyr at du har innsikt. Innsikt betyr at du ser sammenhengene. Ikke sant? Det innsikt. Det altså å se sammenhenger. Hvordan ting henger sammen. Og i Bibelen så henger det ene sammen med det andre. Det en symbiose av ting som fungerer hele tiden. Og det som fantastisk i den nye pakt, det at Gud har lagd den sånn at den kraften, det livet, det pulserer og det virker hele tiden. Og for oss så det bare noen ganger til oss å hente det opp. Ja, her om dagen så, altså jeg kan si det at jeg har levd i mange, mange år i undertrykkelse av angst og frykt. Og jeg lurte på hvordan skal man komme seg fri fra dette?
For det lå som en klam hånd hele tiden, og det trykte. Altså, jeg levde I mange, kanskje 10, ja, 15, mellom 15 og 20 år, så levde jeg I større eller mindre grad av angst og frykt. Det var aldri borte. Det var der hele tiden. Og jeg ble aldri fri det. Jeg ble aldri løst ifra det. Og jeg ba til Gud, må du hjelpe meg, må du vise meg. Og så begynte Herren også å svare, og så begynte han å lede meg gjennom skriften, og jeg hørte på en del forkynnelse som virkelig var med på å gripe tak I dette her. Og det han begynte å gjøre meg trygg I, det var I hans rettferdighet. Når jeg ble mer og mer trygg I hans rettferdighet og forstå hva det vil si å være rettferdiggjort av Gud, så mister disse tingene effekt I ens liv, fordi man speiler seg I arven. Man speiler seg I det Gud I sin nåde har gitt den. Man speiler seg I det at man hellig, man feilfri. Jeg husker når jeg ba det første gangen, eller jeg har bedt det mange ganger, men når jeg virkelig bare kjente, jeg takker deg far, går inn på vaskerommet, liksom, der fikk jeg være litt alene. Jeg takker deg for at jeg hellig og feilfri. Og så bare, jeg hellig og feilfri. Og plutselig så bare, jeg jo hellig og feilfri. Dette har jeg bedt mange ganger, men plutselig så det liksom som politen går ned da. Og så plutselig bare, wow, så fantastisk, ikke sant? Og så det mange sånne type hendelser når man ber og sammen med Gud og søker Gud, som bare bygger opp igjen det der, det for meg så var det sånn at det var ikke festningsverk og tankebygning, det var jo det, men det var bare en fullstendig nedrevet mur. Jeg hadde ikke styring på noen tanker. Jeg lå ved siden av kona mi. Vi hadde vært gift I bare et år. Og lå da I senga og var livredd. Fordi jeg trodde jeg var en vampyr. Ja, jeg trodde jeg var en vampyr. Jeg føltes ut som jeg var det. Jeg hadde ikke styring på tankene. Tanken kom og sa du var det. Og så følte jeg det. Og så bare... Nei, tenk hvis jeg nå biter henne I halsen og drikker blod hennes. Ja, men så sykt var det da, ikke sant? Fordi at det hadde vært hendelser I mitt liv som hadde ført meg til et punkt der hvor syken min ikke taklet ting lenger, og det knakk fullstendig sammen. Jeg hadde prøvd å leve så sterkt og hellig og rent for Gud I så mange år, fordi at man skulle jo leve der, ikke sant? Og I stedet for å få innsikt I arven, så prøvde jeg altså å leve det sterke livet. Liksom at jeg prøvde å leve, liksom, å vinne mennesker for Jesus, og stå på, og halleluja, første rad på møte, og lalalalalala, ikke sant, var der. Ikke sant, og folk, nå Jesus, han som Gud som elsker Jesus, vet du. Og jeg bare, jeg gjør sikkert det, men jeg har problemer, liksom. Jeg elsker Jesus, jeg ønsker jo å tjene han av hele mitt hjerte. Men det var så store skrøpeligheter og svakheter I mitt liv som jeg hadde fra oppvekst, barndom og forskjellige ting. Så når jeg fikk beskjed om vi skulle leve sterkt for Jesus, for at det var greia, så prøvde jo jeg å gjøre det av all kraft og all styrke. For det var det vi fikk beskjed om å gjøre. Og til slutt så gikk det ikke lenger, og syken sa bare kapang, og så var det bare som... Det var over. Det føltes ut I løpet av et millisekund som jeg var på vei til helvete. Det var sånn det føltes ut. Og jeg måtte overbevise meg selv om at jeg var frelst. Og det gjorde jeg ved å tenke, hvor det står at på dette kjenner vi at vi Guds barn, at en ånd som han har blitt boende I oss. Da tenkte jeg, ja, jeg kjenner det. Ok, da jeg kjenner Guds ånd. Ja, da jeg fortsatt Guds barn. Ja, jeg ikke på vei til helvete, liksom. Og så fikk jeg liksom noen minutters pustepause før neste bare flod av frykt og engstelse kom, da. Og sånn går det dagen. Sånn gikk det. Ikke sant? Og så fikk jeg trykket dette ned, da, liksom, og fikk det liksom litt under kontroll og sånn. Og så gifte jeg meg, og så jeg har vært gift I et halvt år, liksom. Plutselig, bang, sier det, så det tilbake igjen I full styrke, på en helt annen måte. Og plutselig, nå jeg gift med en dame. Og jeg tenkte, nå har jeg ingen plass å skjule meg. Ikke sant? Og da alt dette her kom opp der, så bare, det var helt forferdelig. Men etter hvert da fikk jeg folk å prate med, fikk bearbeidet ting. Og så begynte da den her muren å bli bygd opp igjen. Liksom den muren som gjør at man blir stående. Den muren som gjør at man får kontroll på tankene. Den muren som gjør at man ikke bare som en skadeskutt fugl. Det liksom det der halte, det blir ikke, det går ikke av ledd, men det blir helt, det blir lek, det blir gjenopprettet. Og det som virkelig har vært hjørnestenen for meg da, for mitt liv, det også å se
rettferdigheten som jeg har, rettferdigheten Gud har gitt meg, det virkelig det som har vært med på å endre dette her, slik at man har kontroll, rett og slett. Slik at man har myndighet, at man blir ikke tatt av det. Så jeg var jo og preka I en menighet på søndag. Ja, det var skikkelig luft I luka, og det var skikkelig herlig. Og kommer hjem og juhu, jubeluba, og bare tenker, det her var kjempefint, og våkner på mandagsmorgen, og bare, kabuff, I alle dager, hva det som skjer? Lei meg, jeg trist, motløs. Liksom, og bare tenker, som foregår, jeg skjønner ikke det her. Og så ringer jeg og snakker litt med Lars, og vi snakker litt sammen, og vi deler litt, og så videre, og så går jeg liksom inn I ordet, til det som har hjulpet meg. Jesaja 54. Det var noe som virkelig hjalp meg å lese Jesaja 54. Herren sier liksom, jeg med deg, jeg gjør deg sterk, vær ikke engstelig, vær ikke fryktsom. Liksom, jeg styrker deg, dine fiender, de tar jeg totalt og tilintetgjør. Ikke sant, det det han sier da. Og så bare minner jeg meg på Guds ord da, som på en måte, så bare, så det borte. For man går til kilden, ikke sant. Man har lært seg å gå til kilden av det som gir liv. Johannes kapittel 1 vers 1-4. Når vi snakker om kilden og det som gir liv. I begynnelsen, det står det fra vers 1, i begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud. Ordet var Gud. Han var I begynnelsen hos Gud. Alt blitt til ved ham. Uten ham ikke noe blitt til. Det som ble til I ham var liv, og livet var menneskenes lys. Livet var menneskenes lys. Hvilket liv! Jeg tror det nå at Adam ble skapt I Guds bilde. Hans liv, hans lys, det var Guds rettferdighet. Guds rettferdighet som ledde Adam, som veiledde Adam, som empowered, som ga han styrke. Det var amplifieren I livet hans. Det som styrka, så at han kunne våke over Edens hage. Han skulle vokte Edens hage. Og når man skal vokte Edens hage, så må man jo vokte det mot noe. Ikke sant? Og så klarte han ikke å vokte det godt nok, slik at Satan kom inn som en slange, og han forførte da Eva, og fikk Eva til å spise, og så fikk han Adam til å spise. Eva fikk Adam til å spise, og så kom synden inn. Og den autoriteten og myndigheten han hadde, som var gitt ifra Gud, dette som var hans lys, Guds rettferdighet, det ble borte. Han mista det. Og når Gud da kommer og så spør Adam, hvor du? Jeg her liksom, hvorfor står du der og gjemmer deg? Liksom, nei, jeg skammer meg. Hvorfor skammer du deg? Nei, jeg skammer meg for jeg var naken. Naken? Hvem det som har sagt at du naken da? Du har vel ikke spist av det treet jeg sa du ikke skulle spise av. Akkurat som ikke Gud vet dette. Så klart han vet det, men han ute etter å få en dialog, snakke sammen, finne løsning. Han ute etter å åpenbare sin herlighet og hjelpe, gjenopprette. Men Adam begynner bare å unnskylde seg, og Eva unnskylde seg, og djevelen hadde ikke så mye han skulle sagt egentlig. Og verden kommer under forbannelse, og den herlighet og myndighet som vi hadde før, ble borte. Og verden ble lagt i et mørke. Dette lyset som kom inn, lyset som skinte I mørket, livet som var menneskets lys, det ble borte. Og verden ble liggende I et mørke. Undertrykkelse kom inn. Man slava, man måtte svette. Det var hardt, det var vanskelig. Kvinnen måtte føde med smerte. Det var noe helt annet som kom inn. Man var ikke skapt til å leve dette her. Synden tok fullstendig overhånd. Og det ble en så stor ondskap I denne verden at Gud sa at dette orker jeg ikke mer. Det var det han sa. Jeg orker ikke dette her. Jeg tar det ut. Og så ja, det en annen preken. Men det som da skjer. Du kan egentlig slå opp i Romerne 3, så vi klare der. Det som da skjer, det at Gud har en frelsesplan. Og med en gang så sier han det at han snakker da om at menneskens hæl skulle knuse Satans hode. Han sier det med en gang. Han har en frelsesplan for mennesket. En frelsesplan for å gjenopprette denne æren som vi mistet. For denne myndigheten, den skulle vi få tilbake. Og vi skulle få den som en gave. Og når da loven kommer inn,
så tror da man at ja, det herlig. Men så fant man ut at det var ikke så herlig. Fordi at Israel hadde sett Gud frelse dem ut fra Egypt. Og der så har vi jo frelsen også, ikke sant? Påskelam og så videre. Vi kan se frelsen der, vi kan se Kristus der, ikke sant? Og vi ser dem gå gjennom Rødehavet, og vi ser hvordan Rødehavet da tilintetgjør Israels fiender. De drar ut fra Egypt med stor rikdom, så forløsningen i Kristus gjennom frelsen er stor rikdom. Og så kommer de da til ørkenen, og så skal de få loven. Og det, ikke sant, har du, når du er på nettet, ikke sant, og du skal da bare bekrefte at du har lest betingelsene for det du skal kjøpe, ikke sant, er mange ganger jeg bare, klikk, ikke sant? Og sånn var det Israel gjorde nå. Jeg skal ha en pakt med dere. Ja, greit, klikk, vi tar den. De spørte ikke om, ja, hva er det den innebefatter da? Hva slags bud er det vi skal følge? De sa ingenting. Ja, det klarer vi, klikk. Yes, vi skal gjøre det. Det er alt det du sier, Gud, det ordner vi. Vi fikser det. Så kanskje litt sånn arroganse hadde kommet inn da. Ja, yes, dette fikser vi. Men med en gang loven kommer inn, så kommer en større avstand. Nå hadde Gud vært med dem og følt dem da i en skystøtte om dagen og en ildstøtte på kvelden, eller på natta. Hans nærhet var der, men nå trakk han seg bort, og han sa det at det, liksom, ja, det kommer avstand inn. Når loven kommer, så dør det 3000 mennesker. Det er sånn her loven. Bokstaven slår ihjel, ikke sant? Men når pinsedagen kommer og menigheten blir født, så blir 3000 mennesker frelst. Der har du ånden som gir liv. Det ikke sant? Loven kom inn som var, for hvilken grunn? Jo, loven bevitner Guds rettferdighet. Men loven kom inn for å vise oss hvor stort fallet ble. Hvor stort fallet Adam fikk. For loven bevitner nemlig Guds rettferdighet. Hvis man leser loven, så kan loven være, loven er uten barmhjertighet, står det. Du finner ikke noe barmhjertighet i loven. Men loven er A4. Den er, sånn er det bare, ferdig med det. Det er udiskutabel, den er ubøyelig. Den tar ikke hensyn til følelser. Det er bare sånn er det, ferdig med det. Sånn er loven. Men nåden opererer på en helt annen måte. Den tar veldig mye hensyn til forskjellige ting. Men det som da skjer, Når loven da kommer inn, det er det at vi ved budene blir klar over hvor syndig synden var. Det underviser Paulus. Ved loven så forstår vi at synden er overmåte syndig. Så den viser oss bare hvor fortapt vi mennesker er i oss selv, loven. Fordi den bevitner Guds rettferdighet. Men så har Gud en frelsesplan. Og det skal vi lese om. Dere har slått opp i Romerne 3, det har ikke jeg. Men jeg hadde flaks, fordi jeg slo rett opp på det. Fra vers 21 så står det: Men nå er Guds rettferdighet, som loven og profetene vitner om, blitt åpenbart uavhengig av loven. Dette er Guds rettferdighet, som gis ved troen på Jesus Kristus til alle som tror. Her er ingen forskjell, for alle har syndet og mangler Guds herlighet. I en annen oversettelse sier: For alle har syndet og har mistet Guds ære. Ikke sant? Og der ser du den æren som Adam hadde. Den har vi mistet. Alle har vi syndet, og alle har vi mistet den. Men ufortjent, og av hans nåde, blir de kjent rettferdige, frikjøpt i Kristus. Han har Gud stilt synlig fram for at han ved sitt blod skulle være soningssted for den som tror. Slik viste Gud sin rettferdighet, for han hadde tidligere i tålmodighet holdt tilbake straffen for de syndene som var begått. Men i vår tid, i din tid, nå, det står i 2. Korinter 6:2, at det nå er frelsens dag, nå er nådens tid, eller noe sånt nå. Det er nå Herren fungerer, i nå, i vår tid. I vår tid ville han vise sin rettferdighet, både at han selv er rettferdig, og at han kjenner den rettferdig som tror på Jesus. Han kjenner den rettferdig som tror på Jesus. Og hva betyr det at Herren kjenner deg rettferdig? Hvilken rettigheter har du? Hvilken myndighet har du? Det står om hvis vi prøver å leve i den rettferdigheten som loven bevitner, så sier Bibelen det at loven
Sånne bud som tar ikke smak, ikke rører ikke, de unyttige, står det. For det har ikke noe evne i seg til å stå imot kjødets lyst. Paulus underviser om det. Det eneste loven kan vise oss, det hva som gærent. Og Paulus underviser senere og sier at loven var maktesløs på grunn av kjødet. Men det som kjødet ikke klarte, det klarte Gud. Og det var å rettferdiggjøre oss. Det var å gi oss liv. Det var å fylle oss med den autoriteten og den myndigheten som Gud hadde gitt Adam. Jesus den andre Adam som kom for å gjenopprette alt og sette alt i rett skikkelse igjen og forsone mennesket med Gud og gi deg en myndighet og en autoritet i ditt eget liv. For det står det i Romerne 5, 17. Da står det om nådens og rettferdighetsgavens overstrømmende rikdom, står det. Den som har mottatt nådens og rettferdighetsgavens overstrømmende rikdom, han skal eie livet og ha herredømme ved sin Herre Jesus Kristus. Altid ved sin Herre Jesus Kristus. Så det Jesus kommer med, hans lære, så viktig. Og hvis vi griper tak i hans lære, og forstår, og ber om at Gud skal gi oss denne visdommen, åpne opp våre øyne, vårt hjertes øye, og hjertes øyes lys, slik at vi forstår hvor rik på herlighet hans arv for oss. Så den herligheten i Kristus Jesus, for Kristus i oss håp om herlighet. Ikke sant? Myndighet, autoritet, styrke. Du av Gud gitt myndighet gjennom hans rettferdighet til å ha herredømme i ditt eget liv. Til å eie ditt eget liv. Ikke omstendighetene, ikke sykdommene. Ikke fordømmelse, ikke skammen, ikke skylden, men rettferdigheten gitt deg av Gud. Fordi Jesus tok skylden på seg. Jesus tok straffen på seg. Han som ikke visste av synd ble gjort til synd for at du og jeg skulle få Guds rettferdighet. Det som loven ikke klarte, det klarte Gud. Det klarte Gud. Ved at Jesus kom som et menneske, og han fordømte synden i kjødet. Han syndet aldri, men han levde fullkomment, rettferdig, og han var lydig helt inn til døden. Han gjorde ikke en eneste synd. Han fordømte synden i kjødet, og han tok vår synd på seg for at vi skulle ha fred. Straffen ble lagt på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Det kvarter igjen, Lars? Eller hvor lenge står vi på? Ja, kvart på. Kvart på. Ok. Da det fast forward. Hva synes du? Klarer jeg å holde bomma inne? Ja? Det litt sånn ille, vet du, hvis at du har en sånn, står sånn, og så bare, så sånn, når du stopper, så bare fortsetter vomma av disse. Det litt sånn. Halleluja, ja. Det skal bli bedre. Vi ute etter sixpack. Det noen som har noen gode forslag på hvordan? Så send det til kona mi. Ja. Så kan hun oppdra meg. Ja. Vi tar oss en liten... Yes, det nye pakt, vet du. Gud opprettet en ny pakt. Han så at det her går ikke. Sånn som dette her, sånn som det nå, det fungerer ikke. Det helt greit. Dyr dæver i hopetall. Og de slaktes, og de slaktes, og de slaktes, og blod utøses, og utøses, og utøses. Og det ligger bare for å dekke over synden. Jeg får ikke rensa samvittigheten dem en gang. Dette er ikke sånn det skal være. Og han snakker egentlig nedsettende ord om den gamle pakt, ikke fordi at det... Hans sin del var noe gærent med. Det var fordi at mennesket ikke klarte å leve der. Mennesket klarte ikke det selv, så det ble opprettet en prestetjeneste som gjorde at det skulle offres, slik at man kunne ha da, en form for samfunn med Gud. Men det blodet rensa ikke samvittigheten. Og derfor lagde han en ny pakt, som var bygd på bedre løfter, bedre blod enn Abels blod. Abels blod taler om hevn. Jesu blod taler om forsoning, om fred, om gjenopprettelse og frihet. Amen.
bedre blod, og derfor har han ved ett offer for alltid gjort deg fullkommen, du som har blitt helliget. Du fullkommen gjort I Kristus, myndiggjort av ham. Hele åndens verden vet om deg. Og vet det at hvis du forstår, egentlig så liker ikke jeg å si hvis du forstår. Amen. Hvis du forstår, så skal... Det handler bare om lys, ikke sant? Det handler bare om at du blir skrudd på et lys. Når lyset åpenbarer for oss hvem vi I Kristus, og vi ser oss fullstendig frigjort. Det ikke noe skam. Det ikke noe skyld. Gud klar over skrøpelighetene. Vet du at Gud ser livet ditt fra A til Å. Jeg lurer på, jeg sa det her forrige gang. Han ser ditt liv fra A til Å. Han vet egentlig så frelsen en livslang helliggjørelsesprosess. Det det frelsen Helliggjørelse, for mange har prøvd å bruke da den der gamle teknikken på helliggjørelse av å omvende seg fra og sekk og aske og omvende seg, ikke sant? Det hjelper ikke. Du kan prøve en viss periode, og I egen kraft så kanskje du får det til. Men det skaper ikke en endring som livsvarig, ikke sant? Fordi at du vil alltid kjempe imot det der, står jeg mot kjøtt altså, ikke sant? Og så, dess mer du slåss med feieren, dess mer møkkete blir det. Ikke sant? Det på tide å slutte å slåss med feieren. Ikke sant? Ikke bry deg om han der feieren. La han være I fred. Og konsentrer deg heller om troens opphavsmann og fullender I stedet. Det fungerer så mye bedre. Det gjør det. Og det betyr det at det står at du skal bli sterk I Herren og hans veldige kraft. Og det står at du skal stå han imot fast I troen. Fast I troen. Og når du står fast I din tro, så orker ikke djevelen å høre på deg. Herre, jeg takker deg fordi du har rettferdiggjort meg. Takk at jeg hellig og feilfri for ditt åsyn. Herre, takk at du har velbehag I meg. Jeg orker ikke. Jeg flykter. Jeg stikker av gårde, sier djevelen. Ikke sant? Når du da lar dette lyset belyse ditt sinn, og du identifiserer deg med dette lyset, livet som menneskenes lys, Guds rettferdighet, ikke sant? Så skjer det noe med deg som gjør at alle de der brennende pilene fra djevelen, de stanses ved troens skjold. Så har vi fått åndens sverd og frelsens hjelp som Guds ord. Og vi tror, sier Paulus, derfor taler vi. Men det ikke sånn at vi alltid skal stå, djevelen, jeg kjemper imot deg, jeg bare står deg imot. Ikke sant? For jeg gjorde det med frykten. Ja, Jesus, nå frykt! Og jeg ble bare mer og mer redd. Skulle stå imot frykten. Men så bare slutta jeg å kjempe imot frykten og begynte å søke inn til rettferdigheten I stedet. Og da står det at det Guds fullkomne kjærlighet, den driver frykten ut av livet. Ikke sant? Det det som skjer når vi ser da inn I frihetens fullkomne lov og vi fortsetter med det. Det da vi blir salige I all vår gjerning. Amen. Halleluja. Det så mange ting som står I forhold til det her. Og dette arven vår, vet du. Ikke sant? Dette vår arv. Dette det Gud har gjort for oss. Den nye pakt. Han har skrevet sine bud inn I ditt hjerte og I ditt sinn. Det blir ikke bedre enn det. Han har omskåret ditt hjerte ved Kristi omskjærelse. Han har skrevet det inn på hjertets kjødtavle. Du får ikke putta mer inn I deg enn det Gud har putta inn I deg. Du full. Du fått av hans fylde. Det skal ikke mer inn deg. Amen. Hva sa du? Det skal ut, ja. Det skal ut av deg. Det som Herren har puttet inn I deg, skal ut av deg. Ikke sant? Det derfor Herren sier, det derfor Paulus sier, jeg tror, derfor taler jeg. Du taler ut det Gud I sin nåde har gitt deg. Ikke for at det skal skje en forandring. Men fordi det har skjedd en forandring. Derfor taler du ut. Og gjerne gjennom det så... Vet du at det ikke sant? Hva det som endrer seg da? Jo, egentlig så det tankene våre som endrer seg. Det det som endrer seg egentlig. Vår ide, hvordan vi ser oss selv, det det som endrer seg. Skyldbrevet som har skrevet imot oss med bud. Tenk at han naglet dette korset. Bang, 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 bang. Og der avvepnet han makten og myndighetene.
Ja, ikke sant? Han stilte dem åpenlyste skue til spott og spe, da han viste seg som seierherre over dem på korset. Og du vandrer i hans seierstog. Du går fra herlighet til herlighet. Der noen sier at det er det beste gjett du kan, og jeg skjønner hva du mener, men allikevel så klarer jeg ikke helt henge meg på det. For min del så er ikke det beste gjett du kan. Jeg har fått det beste allerede. Omfanget av det som er deponert i meg blir kanskje større. Og hvis det er det beste gjett du kan, at det tusener på tusener blir frelst, tommel opp. Men det jeg har fått ifra Gud, det du har fått ifra Gud, du skal ikke få noe mer. Du har fått alt du trenger. Alt du trenger, ikke sant? Men det som er her inne skal poppe opp i det som befinner seg her oppe. Det er derfor han sier han vil gi ditt hjertes øyes lys, slik at du forstår. Vi trenger å ha med oss huet, slik at vi forstår hvilket håp han har kalt oss til. Og hvor rik på herlighet hans arv er blant de hellige. Og hvor overveldende stor hans kraft er for oss som tror, som virker. Som er virksom ved hans veldige kraft. Amen. Det er derfor Bibelen sier det at du vet, du er under de samme kårene som Elia, var det det? Elia, de samme kårene som Elia. Han ba til Gud, og det regner ikke på 3,5 år. Så ba han en gang til, og så begynte det å regne. Under de samme kårene er du. Fordi du er Guds rettferdig. Og når Gud hører på, når du ber til Gud, så hører han på deg. Han tar det alvorlig. Og det står om at Gud gir deg langt utover det du kan be om eller forstå. Vi tror at vi ber en heftig bønn. Ikke sant? Og det, der kjente du det var å trøkke. Men Gud, vet du bare, det der var bra. Men nå skal du få se. Her kommer det noe mer. Ikke sant? Og det, når du tenkte, det hadde jeg aldri tenkt på. Ikke sant? Fordi Gud kommer bare med noe som er så mye større, mye herligere, mye kraftigere. Amen. Nå skal jeg gå inn for landing. Halleluja. Og da kan vi slå opp i Jesaja kapittel 54. Og nå starter vi i vers 14. Ved rettferdighet skal du være grunnlagt langt borte fra langt borte fra undertrykkelse. Ved rettferdighet skal du være grunnlagt langt borte fra undertrykkelse. For du skal ikke være redd, og ødeleggelse skal ikke nå deg. Det er ganske kult sagt når han sier i neste vers, se om noen angriper deg, kommer det ikke fra meg. Er ikke det litt sånn mots? Ødeleggelse skal ikke nå deg. Du skal ikke være redd. Men hvis noen angriper deg, så vidt det kommer ikke fra meg. Ja, men sa du ikke at, jo da. Men du er autorisert. Du er blitt gitt en myndighet. Så hvis noen angriper deg, skal du ikke være redd. Fordi du er grunnlagt i rettferdighet. Langt borte fra undertrykkelse. Og det blir mer spennende etter hvert som vi leser nede her. Se om noen angriper, kommer det ikke fra meg. Den som angriper deg skal falle for din hånd. Og det har vi kanskje ikke alltid følt. At den fienden faller for vår hånd. Vi har vel kanskje følt, i hvert fall følte jeg det i 20 år av mitt liv. At jeg var undertrykt av en fiende. Men det var fordi jeg ikke så. Det er fordi jeg ikke visste om den herlighet som arven ga meg. Myndigheten som arven ga meg. Autoriteten som arven ga meg. For djevelen fikk meg til å miste tillit og tro på alt det Gud hadde gitt meg. Se, sier Herren. Det er jeg, vers 16. Det er jeg som har skapt smeden som puster til kullilden og lager våpen av all slags bruk. Det er jeg som skaper ødeleggeren til å skade. Altså, han er veldig klar over hva som kommer imot deg. Hvilken våpen og hvem det er som kommer imot deg. Se, han, det er jeg som har skapt alt sammen. Og derfor kan han fortelle deg hvordan du skal håndtere det. For han er fullstendig klar over fienden din. Det er sånn som Gideon det. Gideon,
Gideon, Gideon han hadde fått i oppdrag av Gud av å fri da Israel fra Midianittens hær, og det hadde skjedd mange ting, og til slutt så står han igjen med 300 mann, og skal da kjempe imot en hærskare. Og jeg kan tenke meg det at han står der, og så han vet at Herren har kalt den, og han vet at dette Guds vilje, men nå skal jeg da med 300 menn ta oss og drepe en hær som flere hundre tusen stykker. Skal vi få til det? Det, ikke sant? Og grunnen til at Herren gjorde det sånn, det var det at han sa at hvis at du blir for mange av dere, og dere slår dem, så kommer dere til å si at det var vi som fiksa det selv. Så nå skal det bli så få at dere kan forstå, det er ikke dere. Og er det fortsatt, ikke sant? Nå skal du ned, sier han. Ja, det er greit, sier Gideon. Men er du fortsatt redd, sier han? Akkurat som Gud ikke vet det. Er du fortsatt redd, så gå ned til fiendens leir og hør hva de sier. Han går ned til leiren, og så hører han da fienden som sier at jeg hadde en drøm i natt, det var et byggbrød som kom rullende nedover. Og bang, da gikk det inn i teltet, og hele teltet det falt på huet. Og det er sikkert Gideon sitt sverd, sier han andre. Det må være det, for Herren har gitt Gideon, og han visste til og med hvem faren til Gideon var. Han den andre typen som tolka drømmen. Så de var fullstendig, fienden var fullstendig klar over Gideon og hans arv. Og det derfor Gideon sier, for Herren og for Gideon, for han løfter sverdet som Guds ord, ikke sant? Og går til angrep. Men når Gideon da hører tydningen av drømmen, så får han styrke, og han tilber. For han forstår at min fiende er tilintetgjort. Og det derfor Bibelen sier her det at jeg vet om våpnene som smidd imot deg, og ødeleggeren. Jeg fullstendig klar over hvem han er. Og så sier han der, hvert våpen som smidd imot deg, det skal mislykkes. Det skal mislykkes. Det skal mislykkes. Hvert våpen som smis imot deg, hver fordømmelse, hver tanke av skam, hver tanke av frykt, hver omstendighet som kommer imot deg for å undertrykke deg, om det er plage av sykdom, eller uansett hva det er, det skal mislykkes. Hver tunge som taler mot deg retten, skal du kjenne skyldig. Du som har mottatt nådens og rettferdighetsgavens overstrømmende rikdom. Ikke sant? Du skal eie ditt liv, og du skal ha herredømme ved din Herre Jesus Kristus. Dette er arven Herrens tjenere får, rettferdigheten jeg gir dem. Herrens arv, din arv. Herrens myndighet, din myndighet. Herrens styrke, din styrke. Herrens våpen, dine våpen. Guds rustning, din rustning. Amen. Når du ber. Det er så rått. Når du søker hans rettferdighet, det er så rått. Amen. Det er et så lys, det er en så herlighet. Amen. Da slutter jeg. God bless. Amen.